Yes, folkens. Da er det tredje juledag. Klokka er blitt litt over ni. Det er et skikkelig møkkavær. Det er heldigvis så snøger det her oppe. Jeg kommer meg inn på åsen igjen. Det regner som bare det hjemme, men litt oppi åsen så snør det. Det er bedre enn regn. Det er mye vind. Jeg har funnet en liten lun krok akkurat nå, så vi får se. Så jeg prøver litt med hvor mye skal jeg. Og så har jeg et utsett der fra bedrefiskeutstyr.no. Et kjempefint utsett som jeg skal vise dere etterpå. Så om jeg har satt ut med mark, så vi ser om det er noe rett eller obor da, som vil bite på i dag. Vi får se hvor lenge vi sitter. Det er fint vintervær. Fra bedrefiskeutstyr.no. Sene på snelle. Ha på søkke. Ha på mark. Slipper ned i hullet. Fester flagget der. Og i det biter, så spretter flagget opp. Nydelig. Veldig fint utsett. Så billig og fint. Så dette er noe man bør prøve. Yes! Der spratt flagget opp. Bedrefiskeutstyr.no. Nydelig utsett. Jeg er spent på hva som er her. Vi ser. Ja, der er det en. Dette er for meg. Obor. Eller? Nei. En er rett. Nydelig. Herlig, altså. Den satt godt. Ja da. Åh, nydelig! Herlig! Nå er det moro! Åh, det er jo rett. Det er jo rett. Åh, nei da, det var abbor. Det var abbor, gitt. Fin abbor! Ja da! Nydelig! Abbor! Der ja da! Oh! Se den ørretten da! Hæ? Se den ørretten! Ja da! Nydelig! Nydelig! Yes, da er klokka litt over 12. Vært der i nesten 4 timer. Nei, 3 timer. 3,5 timer. Ganske våt nå. Litt kald. Men det har blitt 7 stykker. 5 abbor. 2 fine ørret. Så en fantastisk fin dag utpå, altså. Nydelig, som jeg skulle sagt det selv. Så, men det blåser ganske heftig nå, så jeg tror jeg gir meg. Så hjem og varme meg litt. Kan hende at det blir en tur etterpå. Med jiggstanger eller noe nå, kanskje. I et vann. Nei, ja, vi får se. I hvert fall i morgen blir det tur. Selv om det er meldt skikkelig regn da. Nei, snø og regn da. Så vi får se. Følg med. Ha en fin tredag jul der ute. Vi ses i et vann nær deg. Ja.